I dag tenkte jeg å vise dere hvordan vi bruker mobil og nettbrettholderen i en bobil. Gjerne lik videoen her og følg kanalen vår, så får du med når vi legger ut flere videoer om hvordan du bruker funksjonene i bobilen din. Her har vi mobil og nettbrettholderen i en bobil. Du får flere utgaver av denne. Den gamle typen kan ikke åpnes, så se etter det tegnet her. Har du det på holderen din, så kan du åpne din. Trekker jeg her i bakkant litt hardt, så spretter den opp. Tar jeg den hendelen på siden her, trekker den ned, så kan jeg finne en mobil eller et nettbrett her. Fester jeg det bare inn sånn som dette. Så tar jeg hendelen på siden, dytter den inn, og da sitter den der. Hvis jeg vil, så kan jeg også legge ned hele enheten mens nettbrettet henger på. Hvis jeg nå vil løsne nettbrettet igjen, så må jeg ta hånden om under her, åpne den hendelen her, og da blir det løst, og da er det bare å ta det av. Så tar jeg bare og trykker inn hendelen igjen, trykker inn den på enheten, og dykker den ned.